Det ser ut som vi er i gang med skolen og sånn. Ja, det ser ut som vi er. Ja. Vi er i gang. Klokka er 10:06 siden. Nina fortsatt oppe. Min kom nettopp under når du sa det. Hehehe. Hehehe. Her da. Ja, det er fint. Det er allerede mye folk her. Ja. Oi, oi. Ja, oi, oi, oi. Ivrig er de. Meg i hvert fall. Ni stykker. Det er jo det mest hype matchen. Ja. Lange er det også, faktisk. Oi, oi, oi. Så måtte jeg sjekke om det var det. Så var det mye folk. Oi. Denne har hår i øyet. Hun startet av til en bra start allerede. Bra, det bilet. Fokuserer på det positive. Veldig. Det hadde vært veldig lov. Øyet hadde vært feil vei. Det... Benny er sjelen, og øyet hennes er feil vei, i følge morsø. Litt feilstilt, men feil vei, da tenker jeg liksom på... Bak. ...inn i din egen... Hva? Hjerne, ja. Og Kiwi synes dette er veldig artig. Du... Det er en joke som heter her nå, altså. Kan jeg ikke få kopiere hvilken semester? Nei, ok. Jeg må bli litt brukt hos jeg her for å få sjekket nettpulet. Åh, nei. Dette har vært... Oi, du er... Åh, min gang. Jeg fikk tournament-client, ja. Ja. Så nå slipper jeg å tenke på å være 10 sekunder før dere andre. Det er sikkert litt deilig da. Jeg har faen ikke lyd i greien. Kjempefint. Flott, jeg har sånn halvveis bra lyd. Benny på sitt eget mapp. Ja, Benny feilet. På sitt eget mapp. Dere ligger langt foran meg, altså. Jeg tror hun fikk lagspike. Det har skjedd sist gang hun har valgt et mapp, og da fikk hun lagspike, så endte noe feil. Ja. Så... Det kaller jeg jobba med, ja. Ja, ja, ja. Mille... Men jeg så det i hvert fall at hun fikk legspikes, fordi at hun flytta ikke på seg, liksom. Hun bare sto helt still. Ja. Så det gjorde hun siste gang også. Da kom vi kanskje 15 sekunder inn i mappet før hun feilet. Ja. Så... Men det virker som at Mille var med på en rematch. Ja, ja. Får du se hva som skjer nå. Med tanke på at de ikke kom 5 sekunder inn i mappet en gang denne gangen. Hvem er det som ikke skipper? Det er liksom sånn som meg. Kiwi, kanskje? Kanskje Kiwi? Kanskje? Ja, super intro, vet du. Der. Ja, det var... Mappet her var vel laget når Benny var Benny Bananas.
Ja, det kan vi godt gjøre det. Med tanke på at den heter... Med? Ja. Og milen min sa SS-en sin ganske tidlig. Nei, men Benny feiler. Kommer på streamen. Hun skriver i chat hva skjer. Hun gir opp. Bare bruk no fail. Dette her er ikke bra for Benny sin... Jeg tror PC-en hennes er på sine siste vers. Etter i går, i hvert fall, så... Ok, det var kanskje ikke PC-en hennes sin skyld, det var mer Mac-en, men... Ja. Men det virker som at hun har veldig mye lag spikes. Ja, vi får håpe at de går over til de virkelige matchene begynner. Hvis ikke, så ligger hun litt dårlig an, vil jeg tro. Ja. Ja. Det er ikke sant. Kommer inn og ødelegger. Siden jeg ikke er ment til å klare meg mot deg. Både Benny og Mila har vært ganske nervøs på denne matchen, tror jeg. Ja. Ja. Mila sendte meg melding kanskje 20 minutter før vi begynte og sa at den var stygg nervøs. Han var så nervøs at han ikke klarte å skrive nervøs rett. Nervøse sø. Så... Og Benny var veldig boy som fortalte hvor nervøs hun var, så... Er dette da Miles eller Bennys tredje warmer? Jeg tror det er Benny som valgte denne. Ja. Ja, de prøver å få legboyset bort. Jeg har bort i den, altså. Ja, det ser ut som at det funker. Digitsanser var jo veldig nice. Å, Gud. Klakka. Jeg har default hitsans, eller ikke default, men jeg har jo varnet mitt eget skin til Sarnland-Sprinten, og hitsanser var jo forferdelig. De overdøver liksom musikken litt. Så i hvert fall liksom legspark, så det Benny har gått vekk nå. Ja. Og begge to fikk jo en tidlig miss på dette mappa. Den fant jeg på dessen, herregud. Begge to har S, enda. Ja. Skal nok en til for dem å komme seg under det. Ja, men Benny har jo mye mer høyere ekk enn Nile. Ja, Mila har en ekstra combo break, så kanskje vi mister noen droppets også. Ja. Generelt så... Får man over 98% accuracy. Disse to er såpass gode, så de klarer nok det. De er ganske jevn. Ja, de holder seg på samme combo. Eneste grunn til at denne er foran. Ja. Litt høyere combo før en combo breaka. Der er den til combo break, Mila. Mile spiller med hiten i tillegg, så ja. Det blir en litt mer utfordring, tror jeg, enn med normalen. Det er det. Ja. I tillegg så er jo ikke Mile så glad i hiten, så vidt du vet. Nei, ikke med syv, nei. Men Mile er jo en ganske flink kodespiller, da. Ja, ja, ja. Så... Jeg tror vel det er mer for at han er nervøs, at han bommer så mye som han gjør nå. Men Benny helt stødig over 400 kombo i hvert fall. Ja, så skal nok den bli til å ta seg nå. Ja. Mile og den høye komboen til Benny.
vanskelig å vite med Skål V2. Jeg har fortsatt ikke forstått hvordan dette funker, men... Det går mer på hva du treffer på ekk enn du gjør på kombo. Ja, ja. Du kan miste... Hvis du mister én, da, så har du ganske stor sjanse for å vinne over motstanderen din. Hvis den mister mye mer enn... Nei, men du har høyere kombo. Ja. Du kan ha for eksempel nesten FC, men misse midt i. Men da har du såpass score advantage. Ja. Kom en feil familie der. Du måtte slutte den oppe. Det var en feil. Nå fikk de jo varmt opp. Det var jo nesten en hel map. Ja. Bare vent litt. Jeg skal hente litt gære. Vær så god. Minusen var ekkel på HD, og det... Ja. Det kunne vi se. Det var ikke noe behagelig på et vis med, og det var faen. Det var ikke. Kanelrull, skriver Kiwi. 71 poeng til Benny. Kiwi? Kiwi driver og... Lurer seg inn der. Trodde det var Mile først, men... Så, Mile roller 52 poeng. Rollen. Hun velger første map, mens Mile banner de to første. Jeg er litt spent på hva Mile kommer til å velge. Han har sagt så mye til meg om hva han kommer til å banne, så jeg er faktisk ikke sikker lenger selv, så... Altså, Benny, du har jo følt med litt på Mile, og hva han har øvd på mappullet, og han har jo suttet SS eller FC på den fleste mappa. Ja. Så hun er litt usikker på hva hun skal banne. Jeg tipper banne noe HD eller Fimbot mot han, tipper jeg. Ja. Ja. Mile banne DT i hvert fall. T-Rain og Powerflag. Ja. Det er det Benny har øvd på, så... Da er det bra for han å banne det. Ja. Se da, og Benny banner. Joyride. Det er HD. Ride, Hidden, og... Avlan Noka, også Hidden. Også Hidden. Jo. Ikke de store overraskelsene. Nei, det var jo nesten som vi tenkte egentlig dette her. Ja. Mile er jo flink med Hidden, og Benny... DT, så... Men selvfølgelig, Mila har mye ekster på de fleste matcha. Så ja. Det kan jo bli spennende, da. Kan det. Så jeg har Benny velget lyst. Jeg håper på et DT-pitt. Ja, det var fint å se på det. Men hun tar noe hardrop også. Det er jo ikke Miles favorittmod. Vi må få la det. Nei. Det... Benny bruker lang tid på å velge for å få på map-hjulet. Ja. I forberedt. Hun velger Crystal World. Hva er det for noe? Nomad, er ikke det? Ja, det er Nomad. Ja. Den er 9. Ganske kort map. Synes at den har noen jumps inne der. True HD-spillere nå med Nomad. Det blir det som blir taktikken i dag. Det er vel den hovedsakelig Nomad-spiller, så vi vil satse på det. Ja.
Åh, Kiwi har besøk av sin kjære Unimø. Romantisk. Skjønne turtelduene. Camilla er vel sånn dommer hvis Kiwi må på do. Ja, da sitter du der og tar over. Ja. Jeg vil i hvert fall ønske begge spillerne lykke til, selv om de ikke hører meg, men jeg vil i hvert fall gjøre det. Så, det er en spennende match i dag. Oi, det her er jo den matchen jeg har vært med spennende på. Ja, det har det vært med meg også. Mm. Fordi med Mila og Benny så føler jeg at du aldri kan vise. Ja, det er sant. De kan være sykelig helt ene av miste, og da kan jo alt skje. Ja, det er sant. Det er vel det som gjør det ganske spennende, for det er mange som... Ja, Mila har jo score på mange av de her mappene. Jeg tror han tjener har på Crystal World, og det gjør jo Benny litt nervøs. Ja. Og i tillegg til Benny tissetrengt, så... dette går ikke bra for Benny i dag, og har fått en dårlig start på dette her, var det ikke? I går så var det altså ikke knapt på PC-en. I dag er hun nervøs om å tisse. Og kallesvete hender, dette her, altså, nå har det veldig dårlig utgangspunkt, altså. Oi, oi, oi. Og det her er ikke bra. Jeg skal prøve å se jinxa spilleren i dag. Det har vært utrolig fint til i løpet av dette CNM-et her, så jeg skal prøve å liksom være litt stille. Det har jeg vært flink til. Hvis de bygger opp høy kombo, så... Men jeg sier da, så mister de en gang. Ja. Det er typisk det. Det er så vanlig. Ja. Vi får vel bare ønske begge to lykke til. Lykke til! Lykke til, lykke til! Og vi er i gang med første mappe. Crystal World. Helgens CNM. Oh yes. Og begge spilleren ligger likt, enda i hvert fall. Ja. Begge SS. Hadde det vært demoraliserende med en såpass tidlig combo-break. Nå ja. Håper du på at den andre combo-break midt inne, for du kan jo gjerne da ta det igjen. Ja, hvis du bare har en miss og full combo i resten, så har du en stor sjanse. Ja. Benny mistet ekka da. Ja, mistet en droplet. Faen. Kan du fortelle noe om nervøsiteten? Ja. Men noe helt fortsatt kombo da? På. Ja, jeg begge har full kombo. Her er det bare hva vi ser i det. Ja. Det er ikke den store bestemmende faktoren før jeg har fått full kombo i hvert fall. Ja. Det som er litt skummelt her hvis begge FC og dere spinner i mappet, så... Ah, combo break, Mille! Oi! Oi, oi, oi. Den jumpen der er lang! Ja, det er en ekte jump, ass. Skikkelig ubehagelig jump. Benny har nok øvd på den, tenker jeg. Ja. Og Benny tar ledelsen nå da med combo og... Ja, snart er det her, altså. Ja, der er det en til break fra Mil. Enda et ekkelt pattern der. Det er de to ekkleste patterns i mappene der. Ja, så er vi over på streamen, og det er ikke greit heller. Combo break fra Benny også, men jeg tror det er for sent, altså. Det er nok for sent, ja. Tror du ikke Mille kommer til å... Han klarer ikke å ta igjen det her? Nei. Det der var... 15 miss fra Mille. En fra Benny. Ja. Men begge heller S, da. Ja, så vidt. Det...
Tanga heier på Mille. Og nå bytter han til Benny. Skifter side, ja. Ja, ja. Nå, og Mille har vært skikkelig irritert nå. Ja, det kan jeg forstå. Det var en skikkelig kjekke miss han fikk der, og det kan jeg godt forstå at det ikke var gøy. Det... Mille kjører på med Renatus. Den viser meg og kjører på med en HR. Jeg visste han kom til å velge den, men jeg ville ikke si noe, så jeg ville ikke spoile det, så det er godt at han velger den. Ja, han er med. Hæ? Han har øvd mye på den. Jeg tror nok han på en måte tror at han har et godt forsprang til Benny på den. Han spilte mappet før det var i mappet, tror jeg, og da hadde han allerede en ganske grei score på mappet fra før. Ja. Så jeg tror nok han tok det som utgangspunkt og begynte å øve litt mer på han. Og begge to kjører med HR-HD. HR-HD faktisk, ja. Ja, Ben er ikke noe glad i AR-10 uten HD, hun. Nei. Jeg er vel ikke glad i AR-10 generelt, så... Nei. Er det bare til meg som vil jeg henge? Det ganske... Nei, det på begge, men nå sitter... litt bak. Nå ligger vi synkronisert her igjen, altså. Ja. Mille kombo-blek fra Mille. Ja, hva skal du si? Det kan være skummelt. Åh, ok. To kombo-blek. Mille føler noe på trykket her, altså. Men ja. Begge kombo-bleker, ja. De driver jo kombo-blek på samme steder. Ja. Men Benny har jo den lille overleveren. Tanke på at hun ikke... Missa på starten, da. Ja, men ikke missa der. Ja, miss der, så nå tar Mille det raskt igjen her, altså. Det er ikke store forskjell mellom dem. Det er jo en ganske enkel map, siden det ikke er en kontinuerlig stream. Det er mye jumps innimellom. Ja, og de jumps hvor de kommer fra. Det er sånn, når du øver på dette mappet, så kan du uansett gjøre det feil når du har så mye nerver, uansett om du føler du har kontroll på dem på forhånd. De er lange, og de er ekle. Ja, altså, de kontrollerte omstendigheter hadde nok begge klart å få en FC på dette her, men det er noe kampspiriten og adrenalinet som kommer til, som gjør det veldig mye vanskeligere. Ja. Du, begge dem her to har vært litt nervøs for å møte hverandre siden, fant ut at de skulle opp mot hverandre. Milt sagt. Milt sagt, ja. Det her synes jeg som i går. Som i går som satt i Benny og øvde til Mattul med Kremlagod og flere. Ja. Da... Du tok jo en øvelsesmatch vi også tidligere i uka. Ja. Og Benny. Begge holder kombo nå, altså. Ja, ja, de har fått streamet nå. Kommer seg inn i det. Fått litt tilbake av den kontrollen. Men Mille har jo ledelt, da. Ja, han ligger en 50 kombo foran. Ja. Det er alt, hele scoren som ligger imellom dem er de 50 kombo, altså, så... Ja, det er... Kombo-break-familie er nok alt som fortsatt trengs. Samtidig ja, kombo-breaker Benny, så er det nok slutt nå. Ja. Vi er litt over halvveis i mappen nå, og Benny har tatt igjen litt score med spinners, men... Mille må miste rundt nå hvis Benny skal klare å ta den igjen. Nå trykket ligger på det største. Har du den høyeste kommoen, du føler på deg. Ja. Litt sunn på de begge nå, altså, når de sikker dette her, dette er stress, ass. Herregud, stakkars. Hjertet mitt dunker selv, liksom, så... Ja, men jeg tror vi har en vinner nå, altså. Jeg tror ikke Benny kan ta igjen dette lenger. Det er ikke sikkert, men... Ja, der er combo-breaken, dessverre. Der er det slutt. Der kan vi allerede gi seieren til Mille. Ja. Det var en god kamp også, det var bra spilt fra begge. Ja. Nå drar han på kombo og score. Men begge har lik ekk. Har dere sett det? Ja, det har
Du driver til å miste dere, ja. Let's. De får jo akkurat 1% samtidig. Ja, men det er veldig bra spilt av begge på det med, for da begge fikk 5 is, og... Oi! Det er mye som har sett det i ACK. Ja. Mille med litt høyere kombo da, som gjorde at han fikk 8 poeng. Mm. 1-1. Men 1-1. Fy. Det, jeg tror det er første gangen vi har sett at det er noen som har like mange miss og akkurat som ACK. Ja, det er første gang, ja. Det var litt satisfying å se på. Ja. Jeg tror faktisk det har vært i CNM tidligere, enten om det var 15 eller 16, eller om det var begge, at Mile og Benny møtte hverandre rett etter group stage. Yeah. Eller de har i hvert fall møtt hverandre nesten med en gang, hver gang. Så, jeg tror jeg hørte noe om det. Jeg vet ikke om det var begge år, eller om det bare var det ene, men det ble litt sånn tradisjon. Ja. Begge møtte jo ha motstand med en gang. De er jo ganske... Kikker at denne skal være tiebreaker. Min og min ene. Selvfølgelig. Og Benny går med Sweet Weekend, og det er... Sweet Weekend, det er Hard Rock. Oi, oi. Har du øvd denne inn, folkens? Det... tenker du så bort ifra? Ja, hvorfor ikke? Det gruser meg jo. Det er ikke grunnen til at du, Benny, velger det nå når hun skriver det der. Nei, nei, nei. Hun har nok øvd dette inn, vil jeg tro. Skal vi se? Jeg tror hun spilte i går i multiplayer. Ja. Hvis jeg ikke tar helt feil. Men jeg tror ikke hun satt score for å miste, og taktikken hennes var jo å sette score for å skremme litt med at hun klarer å F-se Metsa. Ja. Så... men det ble litt sånn, for det var... jeg tror vel hun hadde 2 miss. Og Benny sier at hun selv, så det her kan jo gå begge veien. Enten så kan hun få et veldig bra play, eller så kan hun fail, eller i hvert fall miss, og la Mile ta overtaket. Ja. Jeg vet faktisk ikke hvor mye Mile har spilt dette mappet her, altså, for å være ærlig. Så jeg vet ikke hva jeg kan si om han, men han har nok spilt gjennom mappet, og han vet nok hva dette her er, og der kom det faktisk en miss fra Benny tidlig. Men Benny hadde jo overledelsen med tanke på spinneren. Der er det kommet rett tilbake til Mile, og Benny tar ledelsen på nytt. Ja. Og Mile mister flere ganger. Ja. Ja. Snart, ja. En tredjedel av veien inn. Det er kort map. Ikke nesten som om Benny har følt litt med på denne. Ja. Klingsje den litt. Dette var en cake som jinxet. Ja, jeg har ikke vært her siste uke. Oi, begge mister samtidig. Ja. Det blir snart første. Ja, denne mister igjen. Vi er jo litt over halvdelen ja, i nettet, mange miss. Og Mile mister. Her er det helt uvitent hvem som vinner, helt til slutt. Altså. Jeg kan fort hende at noen mister igjen. Men den stiger ganske fort. Der kom det miss fra Mille igjen. Ja. Jeg tror helt det gjør meg, det. Det ser ut som at Benny kommer til å vinne her. For litt over 100 000 i Score Advantage. Ja. Ja, her var det seier. Ja. Benny har øvd på dette mappet, ja. Hun hadde kommet ja. Til det.
begge missa jo... Ja, en del. Det var ingen som fikk en miss, eller FC i hvert fall. Ja, begge holder jo sine egne maps foreløpig. Vi får se om noen klarer å ta motstanderen. Ja, det er det som er mest spennende når det skjer. Mille velger Can Do, ser det ut som. Benny is heavily breathing. Can Do, free mod. Free mod, ja. Der kom free mod, ja. Da. Jeg lurer på hva Mille kommer til å velge som... Går vel ut fra at han velger HD? Ja. Ja. Spørsmålet på Aran på Mapboy. 9, eller 8,9 tror jeg det er. Da kommer HD-en fra han. Ja. Ja. Han vet at det blir HD på Mille, og det... Jeg tror vel det er litt rart for Mille å spille uten HD, siden han... Det, han bruker mest HD på meg. Ja. I hvert fall når jeg er fylt med det, det er HD. Og hvis han føler for det, så slenger han på en HR også. Det er sant. Ja. Hvis han føler seg skikkelig i slaget, så kommer... Men begge velger HD. Begge kjører på med HD. Jeg tror nok Benny er litt redd for ikke, eller at han Mille skal FC med HD hun normalt, så hun kjører på med HD hun også, tror jeg. Ja. Hvorfor holder skåren lik? Jeg tror dette er et map Benny ikke forventet i det hele tatt, med tanke på reaksjonen hennes at hun ikke visste hva det var. Ja. Og han som lager map-spillet sier at dette er både lett med hvis du har valgt HD HR. Så... Men begge hele SS, og vi er sånn cirka halvveis i mappet. Det er jo egentlig ikke sånn veldig synlig å se på spillerne at de er nervøse sånn egentlig. Nei, de er ganske... Holder god kontroll på catcheren, ja. Ja. Gud, så er det ikke så mye leking i pausene, om vi har hatt noe. Nei. Det er ingen som står på keyboard og dash. Løp gjennom hele skjermen. Nei. Du har hatt veldig god kontroll på begge to. Ja. Det er ikke sikkert de føler at de har kontroll selv, men... Jeg tror begge spiller med leaderboard skjult, sånn at de ikke vet hvem som vinner før de kommer ut av matchen. Ja. Det kan godt være, ass. Jeg holder fokus oppe. Ja. Det blir en SS fra begge to. Det er bananene som bestemmer dette her. Hæ? Er likt? Hæ? Kludde du? Hæ? Nei, nei! Det er bra, ass! Det er min map! Å nei, å nei! Oi, oi, oi! Herregud! Det var faktisk uforventet, for å si det sånn. Begge to er sjokkert! Det var det ingen som forventet. Jeg tror faktisk Benny klarte den første bedre, men noen ekstra på andre. Det er vanskelig å vite. Det kan godt være. Men sluttresultatet er det samme. Det er likt, og ny map må bli valgt av Mille. Herregud! Herregud. Så Tommy synes dette er litt pinlig. Men hvis Benny bare har fanget en mer tinner, så har jo hun tatt ledelsen 3-1, men det var noe ikke sånn denne gangen da. Nei. Så jeg er litt spent på hva Mille kommer til å velge. Ja, jeg går ikke det. Han tenker nok nå. Det var ikke helt det han hadde beregnet, tenker jeg. Det var nok ikke planen. Jeg tror ikke Benny var forventet på SS. Nei. Men hun spilte ganske bra. Det gjorde begge med tanke på at begge fikk SS. Ja, så det var solidt spill fra begge, egentlig. Ja.
så... Benny var jo redd for at Miele skulle få overtaket på henne, med tanke på hvor nervøs hun var. Men Miele var jo nervøs her nå. Ja. Men det virker som at nervøsiteten ikke tar noe... Begge ikke tar dem, da. Nei, altså, begge klarer å... spille og... litt for dem. Miele er veldig deep sea. Deep sea. Kevin! Simon. Blir det få det fra begge to denne gangen da? Får vi se en reprise av det som skjedde i sted? Går ut fra at det blir HD igjen. Jeg tror ikke Benny har så lyst til å spille AR10, altså. Nei, jeg er ikke veldig glad i det. Tror jeg ikke Miele vil heller, altså. Nei. Går ut fra at Miele ikke har lyst til det, men han har noe veldig godt grep. Hiten. Men... Jeg klarte å dra ut headsetet mitt. Jeg er så excited. Jesus. Hørte plutselig ingenting. Fattet ingenting. Ja. Begge kjører på med HD. Ja. Vi får se da. Hvordan blir det denne gangen? Blir det FC på begge, men spinners igjen da? Ja. Og Benny springer litt med catchen for å få ut nerver. Ja. Denne her er litt treigende for jeg, er ikke det? Jo. Jo. Er det 8? Ja, det er det. Det blir ekkelt, ass. Det blir ekkelt, ja. Dette er jo noe Mille har bedre trening på. Spille la være med hidden, men ja. Blir jo veldig vant til AR-en din. Ja. Men når du spiller litt høyere AR, så blir jo alt mye treigere, og da er det mye lettere å miss. Fordi at du er så vant til høy AR og mye dashing og... Ja, med tanke på at de spilte 2 HR-map siste da, og går rett til dette her, det er jo ikke behagelig. Men begge to har fortsatt SS. Nei. Men det kommer mitt fra Benny. Ja, jeg drikker du det. Nei, jeg har tid til å si det før du mistet. Ja, hun sa det ut da. Du visste hva du skulle si. Ja, Vi er ikke her å løke, men... Miele holder SS-en fint i dette mappet her. Har kontroll på den landeren. Og det blir en SS. 1.060.000. Og det er så satisfying å se på akkurat 1.060. Ja, det er det sykt satisfying. Da er det stillingen 2-2. Så nå kan alt skje. Alt kan skje. Og det viser som at Miele har slettet med å få FC SS på den her, eller SS da. For han skrev der, endelig. Jeg tror det kan være endelig at han fikk poengene han ville ha, vil jeg tro. Ja, eller FC vet aldri. Og Miele sier at snekkeren bråker. Ja, de holder jo på å fikse opp et rom i huset hans akkurat nå, så... Prøver som Miele har score på deep sea, men det ser ikke sånn ut. Nei, og der kom han ut hårepikk. Dare you. A9 med HR. Den spilte jeg og Benny tidligere i uka. Hun fikk den til ganske greit, og hun tok miss på den. Ja. Jeg har en kamp helt til slutten, så det kan gå til denne. Kjøre på sterkt i denne. Panga mener at Benny tiltrekker seg svenska som alltid. Hun gjør det, vet du. Ja, det... Om hun kommenterer, så kommer de på flekken. Er det som hun spiller, så kommer de på flekken. Ja. Og når hun ikke spiller mer, da fæler de. Ja, det er Benny og svenska. Godt å love them Swedish boys! Hun er jo reservesvenska da, så det er jo... Ja. Det er ikke rart de kommer. Ok,
hvem er som er neste match etter det her, da? Det er... 7 og 6F. Og du skal vel spille etter 7 og 6F, Vanilla? Ja, men jeg spiller offstream. Yes. Så... Og etter det så ferder du vel, du? Ja, det gjør jeg. Det blir trist. Blir det bare litt fint? Jeg og Kake skal ha det bra sammen med. Ja, jeg skal kose oss vi. Ja. Mili kommer vel etter denne runden han, da? Ja, han skulle vel komme i lite stund, i hvert fall. For han skulle vel nå han og i kveld, i hvert fall. Ja, det stemmer. Skulle noe, det er hans unnskyldning, ja. Han skulle ut og spise hjemme familien. Ok, I see. Det skal jo, er jo kveld, men jeg skal ikke bli så fort så lenge. Jeg skal bare til besteforeldrene mine og spise litt pizza. Jeg kommer en viss i familie, dessverre, på starten her. Benny har fortsatt full... Nei, Tula! Hysj! Hysj! Gud! Er det mulig? Dere sa dere hadde sluttet med dette her nå. Nei, de holder hverandre ganske fint. Så Benny har en fordel fra starten, men ellers er det ganske likt her. Ja. Benny har jo ledelse nå, men de har akkurat like kombo. Ja. Ja, vi lov at de har combo break på samme sted. Benny, combo break igjen, og men Mile følger etter. Men Benny ikke hverandre. Rett etter Mile. Nei, ja. De matcher hverandre. Godt. Benny hadde hatt på følelsen at Mille misset, så ble hun litt glad, så hun misset selv. Ja, ja. Men det ser ut som den her går til Benny. Ja. Det er alt for stor margin, men ja, den går til Benny. 31 000 poeng, liksom. Det. Benny hadde mindre misset enn Mille, da. Ja. Fikk den komboen sin i starten da, som gjorde at dette gikk til hu. Ja. 3-2. 2-3. 2-3. 1, 2, 3! Men det er vel Benny sitt pick nå? Ja, det er Mile sitt pick da. Ja, er det? Ja. Ja, det er det. Og for jeg hører Snowdrive meget bra. Hallo, Brommen. Velkommen til streamen. Brommen... Altså, hallo, mennesker av internett. Ja, av internett. Ja, ja. Trivelig å se deg, Brommen. Etter samtalen med ditt i natt. Har dere snakket i natt? Hva er det dere har vært med? Nei, jeg ble litt ensom når alle sammen snakket fra meg, så jeg fikk noen til å komme, og da kom jo Brommen. Vi hadde en trivelig samtale om livet, vi. Det ble litt bedre kjent, siden han er min nye rival. Ja. Ja. Se nå, Mille tenker på dette mappet. Benny tror det kommer HD. Kanskje det kommer det. Kanskje free mod, kanskje HD. Jeg tipper en av de. Tenker en såpass mye av ukant til vegg nå. Ja. Tror dere han har lyst til å velge noe som er sikkert? Ja. Tror han driver og sjekker litt hva Benny har spilt, men... hun har ikke mistet så mange av scorene hennes på mappene. Nei. Det er vanskelig å vite da, når du bare kan spille med score V2 og få synlige scores. Ja.
Ja. Men... Den tenker seg veldig godt om i hvert fall. Ja. Det kan jo være en skikkelig viktig bestemmelse, altså, hva ja. Du nå velger er... Får vi så tiebreaker allerede i første matchen? Hvis vi fortsetter, så får vi vel det. Ja. Mila har jo allerede vært gjennom en tiebreaker, da. Og ja. Den tapt han, dessverre. Ja, han har nok ikke gode minner. Nei, han... Han var litt... Og Mephisto. Det er... HD. HD. Veldig sent HD-map. Det er mulig ikke vet nå, det at i går så spilte Benny det her. Og hun gjorde det ganske bra. Så... Da får vi se hva som skjer nå. Dette vet jeg Mila har øvd på. Fordi det... Ja. Han har øvd på alle fånemappene, bare for å være sikker. Ja, han har spilt fånemappene i hvert fall. Det er jo de han trives best med. Så han har spilt de en del. For en eller annen rar grunn så vil ikke mapphullet, eller mappen lette ned til meg. Men det kan hende allerede ha blitt bare at... Der kom det, endelig. Benny må tyve ut kassa si. Ja. Ja, de kan jo være i veien, de. Ja. Når vi spilte multi i går, så kom katta mi og hoppet på meg i sofaen. Så holdt på appsida og satt på tela. Og det var faktisk på denne sangen, men jeg spilte ikke med HD, så... Med gang! Det er ikke etter meg. Faen. Eller, sånn halvveis. Det står stille, men nå. Nei. Nei, jeg har ikke kommet inn i mappen en gang, jeg. Såpass, ja. Det her var en flott start, ja. Ja, da får vi bare late som vi ser da. Du og jeg er narkotika. Ser du det? Nei. Nei, jeg får laste ned mappen og putte den manuelt inn i tørneklær. Men det er mye fra Benny her. Så Mile sitter med SS, så Benny har en miss. En miss T, faktisk. Jeg har ikke skjønner ikke hvorfor vi kommer opp. Benny ligger foran nå, men Mila har en del score til å gå på. Mila har missa. Ja, har missa nå for en stund siden. Benny har missa Benny. Det betyr at Mila ligger med en 150 kombo. Har kombo-overtak nå. Og score-overtak. Jeg har 99,17, og Mila har 99,86. Miss fra Mila der, en miss fra Benny rett etterpå.
henne. Takk Gud for at de snart er ferdig, for jeg... Det var overraskelsen. Hva skjer? 3-3, 2 miss fra Mille, 5 miss fra Benny. Og vi ligger likt igjen. Der. Jeg skulle aldri ha restartet, for nå... Nå startet jo scoren min, så jeg er ikke 0-0, jeg. Men nå ligger vi jo på 3-3, da. Ja da. Ja, okay. Okay, jeg fikk til å fikse det manuelt selv, da. Hehehe. I fix. Mille skrek når han misset. Ja, det var egentlig ikke noe å bekymre seg for Benny hadde allerede misset. Ja. Det kan man jo ikke vite når man spiller det. Det er jo det man er mest redd for, da. At når du misser selv, så tror jo du at den andre ikke har misset, og da... Det er en sånn sjokk-tilstand. Men det blir Electrodynamics. Robotmap. Med skikkelig stygg CS og stygge patterns. Skal vi se om jeg... Vi blir vel litt ferdig... med denne matchen og greie, men det tror jeg skal gå bra. Det tror jeg de andre spillerne har forståelse for. Ja, men kanskje jeg kan bare si at vi skal spille fortere på oss eller sånn, det... Og det... Fra der... Nei, det var... Ja, Electrodynamics, høy CS. Jeg hører ikke den sangen, jeg hører den noe helt annet. Klienten din, altså. Ripp, den legger ikke mer, men nå får ikke jeg det til. Skal vi se hvis jeg gjør sånn. Men det hjelper jo ikke for at det er annet kontrakt. Så nå skal det hvertfall være fiksa da. Ikke til meg. Du får laste ned mappen på nytt. Jeg har gjort det. Songs folder. Jeg gjorde det. Styr. Og det verste er jo at når du skal åpne alle en vinda, så er jo vindene i vea. Med første combo break. Gi det med andre combo break.
stygge combo breaks i starten av mappet, og det gjorde at Benny vant dette, som er SS av mappet. Og vi ligger 3-4. De vinner på sine egne picks, altså. De har ikke stjålet for noen andre enda. Nei. Er det jo snart tiebreakeren her, hvis Mila nå tar... Bent, hvem vant? Var det... Benny. Det var Benny som vant nå. Fikk en perfekt SS. 1 million. Åh. Jeg gikk glipp av det, faen. Ja. Jævla tårnet. Jeg må vel begynne å laste ned mapsa igjen, da. Og... Det gikk jo så fint i starten, og så bare fikk alt seg. Typisk det. Det blir spennende å se hva Mire velger nå. Blir det HD eller blir det flymod? Hva har han velgt? Nei, han har ikke velgt det nå. Nei, fint. Han så bare at Benny skriver «Oh my god», så... Det er nok på grunn av scoren, tenker jeg, kanskje? Eller... Ja, vel det. Ja. Så jeg tror vi er klar for tiebreaker, så vi kommer til å finne det. Ja! Jeg highlightet Benny i Discord, for jeg trengte hjelp med en... Med synes du er litt slem her. Du trenger på det slutt. Kan du ikke hjelpe deg mer enn vi kan? Jeg har ingen annen som hva som skjer. Nei, Benny vet. Benny vet alt. Benny vet alt, ja. Skal vi se... Det blir free mode peak familie. Dette Echo. Ja. Nei, jeg laster ned på den. Nei, der kom den. Endelig. Skal du ha? Det ordner seg til slutt. I fix. Det er jo egentlig ingenting. Benny og Nette. Har det vært gøy med den etter de siste timene? Ja! Spesielt i går! Det var gøy! Når hele ZB Norge prøver å troubleshoot Benny tidlig. Som har bare restartet Mac-en. Ja, men det var jo ingen som tenkte på at hun måtte restarte Mac-en, da. Nei. Det er jo ikke helt unaturlig. Du må restarte Mac-en for å få nett på PC-en din. Ja, men det er jo for at hun deler nakken med Mac-en til... Ja. Ja. Hun har internettkabel fra Mac-en til den stasjonære. Og så deler hun nett, for at stasjonæren ikke har PC. Nei, vent, ikke har Wi-Fi. Der, endelig. Jeg er med et mappe, jeg også. Oi, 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 oi. Vi er i gang med map nummer 8. Og det er matchpoint til Benny. Ja. Utrolig nok. Og selvfølgelig står det hitene som minner på 100%. Jeg er rett at jeg tar den. Men Benny misser SS-en sin tidlig. Ja. Som, ja, altså mappen er jo ikke kort, så det er mye muligheter til å ta igjen det. Ja. Men hvis Mille tar det her nå, så blir det faktisk tiebreaker. Ja, der er combo-breaken fra Benny også. Oi. En enkel jump. Og Mille fortsatt SS. Kjører på. Må jeg ærlig si at det hadde vært gøy med en tiebreaker nå, da. Ja. Høydepunkt for oss. Det er nok det verste for spillerne, men... Ja, det er sant. Fanga sa det at tiebreakeren er veldig ekkel å spille. Jeg
men det er vel en grunn til det også? Ja. Så Tommy sa jo at grunnen til at han ville se det spilt, det er fordi at det er ekkelt, og det, ja. Det er vondt, det er vondt. det er veldig vondt. Ja. Selvfølgelig, alle kommentatorer elsker jo tiebreaker. Det er største spenningsmoment, altså. Det er herlig. Og nå ble matchen mellom 7 og 16 laget. Ja. Men det må vel vente til vi har Bink. Ja. Vær så god, gjør det, altså. Misse fra Benny der. Ja, der er det en til misse, ja. Halvveis inn i mappet. Sju skrev jo det i chat at han skulle ikke ha tiebreaker, så han har ikke gitt deg lasten i mappet engang. Ja, det er lik combo-break mellom begge to. Camille, Ole. Camille og Benny. Og likt. Men ekken til Mille er godlig, 99,91. Ja, det hjelper jo ikke så mye at Mille combo-break når Benny gjør det samme. Nei. Nei. Hadde hun holdt kombo der, så kunne hun ha dratt inn mye poeng. Ja. Da er det jo ekstra store spørsmål. Hva har de slått av scoreboarden? Nå kan jo Mille sitte der og være utrolig bekymret. Ja. Hører på om Benny har full kombo. Mine pleier å skulle av, så jeg diskurser for undring om han faktisk har det av i dag også. Ja. Han er jo av alt, kombo og ekk og hele pakken hans, så... Ja. Nei, jo, alt er jo distraherende, så det kan være i veien. Og ja. Jeg tror ikke det har vært noen break enda, så... Nei. Og der kom faktisk breaken når du sa det, det var en. Kom det breaken for Benny? Benny spant ikke da. Der. Nei, for jeg tror hun vet at det er tatt. For hun. Ja. Hun vet at jeg blir tiebreaker. Motivasjon til å søke fange de der bananene en gang. Nei. Trolle litt, kose seg litt med mappen i stedet for å fokusere nå. Ja. Bare en ny stund før det blir tiebreaker. Ja, ja, ja. Her ser for vi... Der kan jo alt skje. Kjæresten min sendte meg snap og sa at vi må ta det gøy med å kommentere i dag. Så hyggelig du får hilse til han. Jeg skal gjøre det. Det ble faktisk bare den ene missen fra Mille. Han fikk en 99,95 Mac. Ja. Benny Gunn rett på slutten. Det betyr jo for oss at vi får en tiebreaker allerede. Yes! Åh, Gud av meg, altså. Nervene mine. Jeg tror jeg kjenner det en del jeg også. Nå kan jo alt skje, for jeg tror ingen av dem har øvd på tiebreaker. Nei, det tror jeg faktisk ikke. Benny Vasse var klar for at Mille skal vinne, og... Å, Gud, det er meg, altså. Det... Thea med narkotika. Jeg heier på meg selv, jeg. Hvor er jeg egentlig? Hei, med en gang jeg. Hei, jeg gikk ut, jeg. Brommen gikk vel ut han også, så... Tror det, ja. Fikste jeg en poeng mot Lanky da? Nei, der kom Camera God. Hei, Camera God. Hello, Camera God. Er du klar for kampen din? T-sek! Let's go! Let's go, boys! Lykke til, la den beste vinne! Ja! Trykket er på.
The pressure is on. Til og med på kommentatorene har pressure nå. Jeg sitter, jeg klarer ikke å sitte i ro, for å si det sånn. Nei, ikke jeg. Ikke heller. Det er for spennende dette her. Mille spiller HD, Benny spiller Nomad. Jeg får sjekke at jeg bomba det, men... Jo, om begge får FC, så vinner jo Mille. Blir det ingen som gidder å skippe her, altså? Det, det er vel Kiwi. Selvfølgelig. Å, herregud, må de ødelegge meg? Stopp! Han må skippe! Godt, jeg vil! Å, de ødelegger nervene til begge spillere nå, da. Vi er faktisk 5 minutter over tida. Ja, vi er faktisk det, og vi gidder fortsatt ikke å skippe. Nei. Ja. Må jeg trykke på. Brummen sendte meg en friend request på Discord. Jeg ble litt... Det er ikke Kiwi som ikke skipper, det er Benny som ikke skipper. Er det? Ja, hun sa aldri skipp. For å prøve å få ut nerva. Det er slemt, altså. Det er slemt. Nå begynner vi. Åh, med i gang. Åh, Gud. Kjenn at nervene tar over kroppen av deres, folkens, for dette her er spennende. Åh. Men Mille har jo score advantage på grunn av HD, da. Ja. Ja, men det er også litt vanskelig å treffe alle notene. Ja. Jeg vet ikke hvor HD-friendly dette mappen faktisk er, altså. Det er, jeg tror ikke det er veldig HD-friendly, altså. Det var vanskelig nok uten det er, HD. Jeg tror det er derfor Benny ikke valgte HD. Ja, nei, det var... Jeg tror hun føler seg litt mer komfortabel uten, da... Skjer hun... Åh, miss fra Mille! Ja, men jeg lurer også på om dette her er AR9,4. Mille er vel ikke så glad i å spille... Over Arni. Det er egentlig ikke Benny heller. Nei. Se hvor lang denne mappen er. Altså, Benny på neste 500 kombo. Og har 60k. Score. Ja. Det er en vilt lang map. Alt kan jo skje, men Benny har fortsatt SS. Ja, men... Vi er kvartveis i mappen nå. Det er langt fra slutten enda, så det er mye som kan skje, og en lang stream på siste halvdel. Du spilte den på, ja? Ja, jeg spilte den mot Benny, vi hadde tiebreaker. Stemme! Tiebreaker i liksom match. Og... Da vant jo jeg fordi jeg ikke hadde på HD, og Benny hadde på HD. Det er lett å lære. Ser jo disse her jumpsa er ikke fine. Det er ikke veldig tydelig hvorfor det er jumps der det er jumps. Ja. Chatten går crazy fordi at Mille bomma. Masse good game og sånt. Det er ikke avgjort enda, folka. Nei. Nei, det er ikke det. Ta det rolig, chat. Men vi holder ikke spille. Mappen nå, da. Mille holder. Nei, jeg skal ikke si noe, jeg. Nei... Jeg tror vi burde bare være stille, faktisk. Bare... Vi er jo redd for å jinse noen her i dag. Ja... Jeg kommer inn i streaming-parten. Å, Gud. Jeg tror å misse en kombo her også, altså. Jeg vet ikke hvor lite Mille liker streams. Ja. Det er ikke ferdig. Jeg krysser 1000 kombo. En miss fra
noen av spillerne kan avgjøre det nå, faktisk. Det, ja. Det er skummelt! Det er dritskummelt. Begge spillerne spiller veldig bra, da. Ja. Dette er utrolig solid, altså. Nerven min er skjelve! Mille beveger seg veldig mye i de der tripplene der. Ja. Han holder nå komboen forbi. Ja, han gjør det. Det er kjempebra, begge. Nei! Mille! Det tror jeg var slutten. Det er slutten. Det er slutten, dessverre. Det er det. Benny holder fortsatt SS, altså. Hvis Benny SS-er det her nå, så kommer han til å ha alt for livet. Du får ikke skåren sin da, så det er jo litt det synd. Det er litt trist, men lel å vite at hun har vunnet tirebreaker nå, det er jo et stort moment for hun nå. Ja. I tanke på at hun var så nervøs for å møte Mille. Ja. Eneste som kan redde Mila nå, det er en feil fra Benny, men lagspikes! Så vanskelig er det nok ikke, ja. Lagspikes, det er noe mulighet. Det hadde vært kjipt, ass, men det er det eneste som kan redde Mila, så det er en feil. Jeg ser ikke ut som hun gjør det når hun allerede skriver chat nå. Hun skriver what the fuck. Jeg henger etter litt her, for nå ble de ferdig med mappet til meg. Ja, jeg så jo bare chatten nede i hjørnet hos meg. Jeg har sånn kul client, ja. Det er du også, men ja. Ja. Benny vant! Det er noe trykk, ass. Herregud, gratulerer til Benny og... Bra spilt av begge to, da. Ja, herregud, herregud. Men nå skal vi til å bytte match.